Hei, hei, knerten og fisken! Da det tid for kanskje litt samling igjen. Jeg håper dere har lyst til å være med. Jeg tenkte i hvert fall at vi kunne synge noen sanger sammen. Og ja, jeg håper dere har lyst til å være med og gjette. Og den første sangen vi skal synge, da må dere gjette altså, det om et lite troll som bor oppe på fjellet, sammen med trollemor og trollefar. Vet du hvem han er? Ja, det rolleballet. Dere klare? Oppe på fjellet, der bor det tre troller. Trollefar og trollemor og lille Ollebolle. Bæ, sier trollefar. Bæ! Sier trollemor, men den lille Ollebolle sier bare bø. Han turte ikke å si så høyt bø. Men, han bor jo på fjellet, men så det jo noen som bor på loftet. Vet dere hvem de eller? Husker dere hvem det som bor på loftet? Det tre spøkelser. Oppe på loftet, der bor det tre spøkelser. Spøkelsesfar, spøkelsesmor og lille lommetørkle. Sier spøkelsesfar. Sier spøkelsesmor. Men det lille lommetørkle sier bare hatsjo! Oi. Den sa bare hatsjo. Tror jeg har litt andre sanger her også, hvis dere har lyst til å være med. Ok. Hva dette? Det en katt. Det riktig. Og hva pleier den å si da? Han sier mjau, det gjør den. Men den pleier også å si... Ja, hei tudeledi! Dere klare? Hei, dudledi! Hei, dudledi, det sa katta mi! Den sto spilte tromme på magen sin! Mjau, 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 mjau. Hei, dudledi! Hei, dudledi, det sa katta mi! Den sto spilte tromme på hodet sitt. Mjau, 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 mjau. Veldig bra. Så koselig at dere vil være med. Og så har jeg en sang til som noe alle barna her gjør. Hvis dere ser på hendene til disse barna, hva de gjør for noe? Ja, de skal klappe. Ja, alle barna klapper. Dere klare? Alle barna klapper, alle barna klapper, alle barna klapper, åja, åja, åja. Og nå tror jeg kanskje at dere må reise dere opp og stå, for nå kan jo alle barna for eksempel hoppe. Klare? Alle barna hopper, alle barna hopper, alle barna hopper, åja, åja, åja. Og så kan dere, mens dere står der, hinke, ok? Alle barna hinker, alle barna hinker, alle barna hinker, åja, åja, åja. Veldig bra. Og så kan dere, trampe hardt, ok? Alle barna tramper, alle barna tramper, alle barna tramper, åja, åja, åja. Så bra. Jeg har en sang til her. Dette en sang
som vi pleier å synge før vi skal spise mat. Det noen vi pleier å takke. Vet dere hvem det er? Hvem er det hun takker der? Ja, det er jo kua hun takker! Er dere klare? Kua mi, jeg takker deg. Deilig melk du gir til meg. Hver en dag jeg til mitt brød drikker melken din så søt. Veldig bra. Det var veldig, veldig hyggelig at dere hadde lyst til å være med på en liten sangsamling i dag også. For det er jo veldig kjedelig når dere ikke er i barnehagen. Og vi gleder oss vanvittig mye til vi skal komme tilbake dit og være sammen. Og da skal vi tulle, tøyse, løpe, leke, hoppe, spille spill, spille puslespill, tegne og male. Kanskje hoppe litt i sølepytter. Ha det gøy i hvert fall. Og i mellomtiden så håper jeg dere får en riktig fin dag. Ha det!